Hej, velkommen tilbake til min reise. Som dere ser, prosjektet fikk nytt og mer spennende navn. Hvordan finner du din drømmejobb? Som dere skjønner, det handler ikke om meg. Prosjektet fokuserer på involvering av mottakeren og på engasjering av mottakeren. Dette handler om hvordan du skal finne din drømmejobb. Når vi er på jakt av drømmejobb, så møter vi ofte negative folk. Jeg tror det er 90% av oss når vi skriver søknader, går rundt på jobbintervju. Vi treffer slike folk som prøver å ødelegge for oss. Og da min råd å bli sterk, og ha sterk tro på deg selv og hva du gjør. Og ikke ta negative folk seriøst. Husk at de prøver kun å ødelegge. Og negativ energi aldri skaper noe godt. Det var det eneste jeg ville si. Så vi treffes i morgen, og da blir det nytt kjempespennende intervju. Som jeg gleder meg veldig. Og ikke glem å abonnere på kanalen og si meg noe. Ja. Jeg tåler alt om det er konstruktivt og hjelper meg å utvikle og bli bedre. Ha det bra!